God dag, studenter. God dag. Velkommen som student ved Høgskolen I Molde. Kan hende dere har hørt det et par ganger nå, men vi synes det veldig stas at dere her. Mitt navn Eva Merete. Jeg jobber som studentrådgiver. Stort sett så sitter jeg på kontoret mitt, som I det samme bygget som vi nå. I andre etasjen, litt lenger bort. A233 står det på døra mi. Og noen ganger så jeg ute og snakker til nye studenter. I går var jeg gikk tur. Var det flere som var med på Varden I går? Ingen her? Det var veldig god stemning på Varden I går. Gjør litt forskjellige, men I dag så planen at jeg skal være her og snakke med dere om studievaner. Jeg har ikke kalt det et rent studieteknikkurs, men det skal jeg komme tilbake på innholdet. Jeg har tenkt å holde på cirka til klokka 15. Kjøre en time cirka til klokka 2, tar en pause, og så kjører vi resten. Hvis det da fortsatt veldig mange våkne ivrige, så tar vi spørsmål og forskjellige til det dere ønsker etter klokka 3. Jeg kan si litt om rammen for dagen først, og så kommer det litt mer info. Nå holder vi på med intro, første punkt. Viktig. Vi skal snakke om motivasjon, planlegging, målsetting, læringsstrategier, lesestrategier, samarbeid, sosialt liv. Kanskje vi rekker både litt søvn, kosthold og promille. Det blir sånn snacks til slutt. Men først så har vi en flott ung dame her på førersetet rad som har lyst til å presentere seg. En viktig samarbeidspartner for oss på Høgskolen I Molde. Hun heter Ingeborg, hun skal si resten hva hun gjør. Kan jeg låne en mikrofon da, eller? Kanskje vi hører med deg? Nei. Er du på bakerste? Ja, altså grusom. Gjennomtrengende stemme. Ja, men Ingeborg, vent litt da. Det hjelper ikke, for vi blir tatt opp av, vet du. Det blir vi, ja. Så da må vi være litt sånn, Nå ble det I hvert fall nervøs når vi blir tatt opp. Kanskje forlåne her. Hadde vi sagt det til. Forlåne her, så slipper jeg å stå så nervøs. Det gikk over intimgrensen min, hva mener du? Hva mener du, Ingeborg? Slitte klå. Hei, jeg heter Ingeborg, og jeg jobber som jordmor I Molde kommune. Grunnen til at jeg her, det at jeg også så heldig at jeg jobber på helsestasjon for studenter. Det kalles I Molde da, helsestasjon for ungdom og studenter. Så hvis du kommer dit, så kommer du til å møte ungdommer helt ned I 13 år. Men så lenge de studenter, så har de lov å komme dit da. Vi holder til I Molde sentrum, rett ved siden av bussplassen. Det adressen vår Hamnegata. Det ligger noen foldere her. De nesten litt flaut å ha dem med, for de begynner å bli litt sånn avleggs, men jeg ser foreløpig, så adressen vår rett. Det står Hamnegata 35. Det der som Narvesen-kiosken på bussplassen. Om cirka en måned så flytter vi rett over bussplassen, men da kommer vi til å henge opp mye plakater, så de blir guidet dit, og det tar 45 sekunder å gå fra det gamle kontoret til det nye. Så jeg sier ikke nye adressen nå, for den får de da. Og det vil jo bli oppdatert. På nettsiden til kommunen og til høgskolen. Vi har et gratis tilbud som vi har hatt nå I 7-8 år, samarbeid med Molde kommune og høgskolen. Vi har åpent hver mandag og torsdag fra 2 til 4, og vi har ansatte da, som jordmor og sykepleier, vi har helsesøstre, og vi har både kvinnelig og mannlig lege, som der I hele den åpningstiden mellom 2 og 4. Vi driver en del med å ta klamydia-prøver. Det gratis hos oss. Det en urinprøve som vi anbefaler alle å ta som har byttet partner. Så skriver vi resepter på hormonell prevensjon, og vi setter p-sprøyter for dem som bruker det. Og vi har også en del samtaler med dere om ting som Eva Merete kommer til å komme inn på her. Kanskje særlig nederste delen av punktet her. Det med sosialt liv, ensomhet, promille, søvn, kosthold. Psykisk helse, sånne ting snakker vi også en del om, og vi kan hjelpe dere videre med henvisning.
hvis dere trenger det. Det viktige for dere som har flyttet til Molde, som har fastlege en annen plass, det viktig at dere husker på at dere har lov til å bytte fastlege 3 ganger i året. Og hvis, det lurt å ha fastlege på det stedet som man bor, for det ikke dermed sånn at den, det ikke så lett å få til å gå til legen bare når den hjemme i ferie og sånn. Så det anbefaler vi. Og det viktig at dere vet at hvis dere veldig glad i fastlegen på hjemstedet, så har de rett til å få tilbake den fastlegen hvis det har gått mindre enn 3 år. Når dere flytter hjem igjen. Så jeg anbefaler alle å gå inn på min side, eller min fastlege, og bytte fastlege. Og nå begynner det å bli greit med fastleger i Molde. Vi har hatt litt lite en stund, men det begynner å bli bra nå. Både kvinnelige og mannlige. Så, vi har over 2000 besøk i året. Vi er på helsestasjonen for studenter, og det er vi kjempeglade for. Og vi vil ha enda flere besøk. Ikke noe problem for lite, ikke noe problem for stort. Vi skal prøve å hjelpe til så godt vi kan. Hvis det er noe. Har du sagt det som jeg bruker å si? Noen som har noen spørsmål? Nei. I hvert fall, lykke til som student. Spennende. Og viktig. Takk for meg. Applaus! Ja. Du nesten tror jeg har sunget. Ja. Synge kan du gjøre neste år. Ja. Men Ingeborg, sitt ned et par minutter. Litt sånn artig for meg og Ingeborg, og se hvem er de nye studentene. Ingeborg har sagt litt om hva som er sin jobb. I studentrådgiver sitter stort sett med samtaler en og en. Er egentlig veldig lavterskel, akkurat samme som Ingeborg. Men så er liksom, hvem er dere? Hvor mange av dere kommer rett fra videregående? Nå skal jeg ikke sånn eller sånn. Nå er det bort med alt, og så reiser opp dem som kommer rett fra videregående. Det er sånn, våkne opp etter lunsjen, gym. Ok. Rett fra videregående. Velkommen. Vær så god, sett dere. Hvor mange kommer ikke fra Møre og Romsdal. Vær så god, reise opp. Hjertelig velkommen. Det var bra. Vær så god, sett dere. Det viser seg nemlig at ofte så er studenter på Høgskolen i Molde fra Molde kommune eller nærliggende kommuner. Utenfor Møre og Romsdal. Veldig kult. Vi har også mange internasjonale i år, det setter vi pris på. Hvor mange av dere har studert før? Det er også en stor andel. Flott. Da håper jeg dere nikker gjenkjennende til mye av det jeg skal snakke om i dag. Nå er min tur. Ok, skal du si noe? Hvor mange har hatt klamydia? Skal vi regne ut cirka hvor mange vi antar at det er? Ja. I deres aldersgruppe, eller studentaldersgruppe, man kan gjerne snakke her som er utover, men i aldersgruppe 19-25 år, så er det til hver tid 30% som har klamydia. Derfor er det viktig å teste først. Det var en liten innøvd fleip som faktisk er alvorlig. Var ikke den gøy? Veldig gøy. Var ferdig da, Da var moro over. Da kan jeg gå, vet du. Ja, ok da. Da legger vi faddermoro og helsesøstermoro velkomsttaler til side, og så går vi rett på det som er arbeid og alvor. Er vi klar? Herlig. Målet mitt for i dag er at når du går hjem, så har du kjempelyst til å studere. Har du ikke begynt, så begynner du i løpet av en uke her. Nei, du venter ikke til mandag. Du begynner. Og så når du går ut døra her i dag, rundt klokka 15, så håper jeg at du har noen flere tanker om hvordan du lærer best. Ikke hvordan han ved siden av eller hun på benken er om, men hvordan du lærer best. Hvorfor er du her? Tenk på det i 20 sekunder. Hvorfor er du på høyskolen i Molde? Tenking er en stille aktivitet.
Noen som vil fortelle, hvorfor du her? Noe som jeg for å få en utdannelse? Bra at noen nikker, takk. Hyggelig. Noe som har lyst til å fornye? Få mer kunnskap? Bra. Noe som her for at pappa synes det passer så bra til meg? Håper du har valgt det selv. Arne Nessi. Arne Næss sa: «Jeg tror at svært mange reflekterer alt for lite over sitt liv. Derfor ønsker jeg å få flere mennesker til å ta retningen på sitt liv opp til ny vurdering og spørre, det dette jeg vil?» Mange ganger i livet tror jeg vi må stoppe litt og kjenne etter om innholdet i livet ditt det du har lyst til å ha som innhold i livet ditt. Det kan være at noen har noe i livet sitt som de absolutt ikke ønsker skal fortsette å være en del av det. Det det kanskje noen andre ønsker. Der vi helt forskjellige. Men hver og en må ta opp sitt liv til vurdering. Så håper jeg at du sitter her for at du har valgt å komme hit. Og motivert for å være her. Håper det din vei. Hva den nå vil bringe, det vet vi ikke helt. Men du må gå den veien som du syns passer. Av og til så kan det komme brattere bakker enn vi hadde tenkt. Og av og til kommer det en sving du ikke var forberedt på i det hele tatt. Men vi må ta den veien vi får, og så må vi ta aktive valg underveis. Jeg bruker å si i starten av skoleåret at heldigvis så det ingen av oss som vet hva som skjer det skoleåret her. Og da det noen som satser hardt inn i emneplanen og sier, jo, jeg vet, da skal vi ha det, da skal vi ha det, da skal vi ha det. Ja, det kan vi kanskje vite noe om. Men det mange andre ting vi ikke vet. Så må vi ta de valgene vi får og være aktive i det etter hvert. Motivasjon var et stikkord på denne smørbrødlista jeg hadde som ramme for dagen. Utrolig viktig. Har du lyst, da får du det til da. Det faktisk så lett. Det betyr kjempemye for resultatet. Og så det sånn at noen av oss blir motivert bare av å lese og lese og lese, og sitte alene og lese og lese og synes det så gøy. Andre blir i hvert fall ikke motivert av det. Noen leser og leser og tenker, å nei, nå må jeg ut og hente motivasjonen en annen plass. Hver og en av dere må passe på å fylle på med litt motivasjon. Hva kan motivasjon være da? Forslag. Mestring. Mestring. Yes, fikk det til. Det en deilig følelse. Hvis vi kjører eksamen før i si 3. desember da. Nå jo kanskje motivasjonen litt høy. Yay, kommet inn og flyttet og fadderuka har vært kjempegøy og litt sånn klar. Og så kommer vi litt ut i oktober, så kanskje den litt mer sånn, og så det enda lenge til desember. Hva skal vi gjøre da hvis motivasjonen daler her? Hva sa du? Da må vi komme oss opp igjen, ja.
Skal vi minne oss selv om målet? La den her gulrota henge litt. Jeg bruker litt sånn tøyset og sier, gå i kantina og kjøp en kakao da. Og da, det var helt banalt. Hvis du liker kakao og synes du har jobbet bra, så ta den kakao og gjør litt sånn kjempebra. Studert masse I dag, lært det og det, fikk det oppgaven. Vær fornøyd. Minn deg selv om målet. Og jobb på med motivasjon. Noe som blir motivert av å gjøre noe helt annet, som ikke har med studiet å gjøre. Gjør bare studier. Ingen som lager seg en belønning. Det skal jeg få lov til på fredagskvelden. Hvis jeg nå gjør sånn og sånn. Hæ? Ja? Lag dere sånne små delmål, og så belønn dere selv. Dere har lov til det. Hvis du nå av dem som kjenner ikke motivert det, da kjenner jeg, ja, hvorfor du her da? Hvorfor tar du studieplassen til en annen som kanskje kjempelyst til å studere det her? Kan jeg se noen tenke, var litt frekk hva studentrådgiveren? Litt frekk. Men det man tenker på, det en studieplass. Så bruk den. Og vi må planlegge. Akkurat nå så dere sikkert full I hodet av koder på fag og A-bygg og B-bygg og karakterer og navn på lærere og I det hele tatt. Men jeg lover dere, det vil klarne. Det vil klarne. Hvis du følger strukturen som du har fått I planene, så vil du se et system. Ja, men jeg skjønner ikke hva som D-fag og D-fag. Ja, nei. Trenger ikke skjønne enda. Men det blir. Hvis du begynner å nærme sånn oktober og enda ikke helt skjønte, da kan du komme bortom A233. Kontoret mitt. Kan vi ta oss en prat? Helt gratis og gi et taushetsplikt. Hvis du ikke enda da skjønner, hva dette her for noe? Da må du komme. Du har frihet. Du kan velge å gå hjem, du kan velge å sove over, du kan velge å komme på alle forelesningene. Du bestemmer. Jeg håper og tror at de fleste forelesninger på høyskolen I Molde så god at du har lyst til å gå dit. Det skal alltid lønne seg å møte opp på forelesning. Når du møter opp, får du klar beskjed om hva du skal lære, hva innleveringsfrister du har, og hva som det neste steget. Vil ikke bli nok en bomba da, hverken til eksamen eller noe annet. Du vil skjønne det. Det var det mange som var på den offisielle åpningen nede I Bjørnsonhuset på Seile første dagen. Hørte dere på en halge rektor? Han snakket om at kunnskap, det kommer ikke av seg selv. Det arbeid. Det må planlegges. Og det må jobbes. Men vi har heldigvis hjelpemiddel. Det viktig. Bruk det du har og det som passer for det. Noen skriver opp alt, og noen skriver ikke opp noen ting. Og noen har en alarm på telefon for det meste. Noen har huskelapper her og der. Noen har koder. Altså alt det der, finn din måte å strukturere hverdagen din på. Hvor skal du studere hen?
Når skal du gjøre det? Mandag, har ikke noen timer på mandag. Skal jeg sitte på kaféen I byen hele dagen? Hva skal jeg gjøre da? Da sier noen til meg, ja, men ja, det best å sitte på hybelen og lese helt for seg selv. Ja, ok. Passer det for det? Da gjør du det. Noen sier, jeg får ikke lese en dritt på hybelen, alt for stille der, sier han. Ok. Finn en annen plass å lese da. Sant? Sett det på et rom, bok, grupperom, flere I lag. Finn en plass på biblioteket som du synes det som passer høy lyd på. Finn din måte som du synes passer. Og hvis du skal studere hjemme, så legg til rette for at ikke på en måte Facebook der, og nyheterne der. Og da må du på en måte ta bort fysisk forstyrrelse. For alle oppdateringer fra verden der ute, det stemmer ikke overens med det som skal skje her inne, når du skal studere. Så da må du rett og slett flytte dem bort, for å kunne jobbe. Noen synes det kjempegreit å jobbe alene. Andre sier, men jeg synes det mye bedre å snakke med noen. Noen bukker faktisk grupperom og sitter og leser høyt sammen. Den ene leser, og de tre andre hører på. Det høres litt ut som barneskole, var noen som sa. Ja, ja, men hvis det funker så. Gjør det som du kjenner virker for det. Og hvis du har funnet ut, ja, men jeg har begynt å studere, jeg har studert cirka 2 timer hver dag, da tenker jeg, yes, bra. Men det fortsatt et par timer igjen. Hvis du 100% student, da heter det at du produserer 30 studiepoeng per halvår, altså 60 til sammen per år. Og da skal du jobbe cirka 40 timer per uke med fagene dine. Så hvis du da tenker at du har 4 fag, cirka 10 timer med arbeid per fag. Per uke. Var det litt sånn grei huskeregel? Av og til så kan du gå veldig opp I ett fag, og så glemmer du litt at oi, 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 de andre fagene også, ja. Men prøv å strukturere sånn at du får litt innom alle 4 fagene, eller 3 fag, eller hva dere nå har. Han Oddbjørn Sætland fortalte meg at det var den økonomiske familien som satt her I dag. Stemmer ikke det? Det bare økonomistudenter her. Nikk, hvis dere økonomistudenter. Eller logistikk. Logistikk, juss. Der vi juss bra. Jeg tror kanskje Oddbjørn synes dere var litt I familielal. Men ok, finn din måte og din plass, tidssted. Hvordan en lærer litt sånn forskjellig også. Jeg har en liten øvelse, så jeg tenkte å ha en rett før pausen her. Handler om hvordan vi husker. Noen tenker, ja, men det kjempelenge siden jeg gikk på skolen. Ja, så skal vi se hvordan det virker da. Og noen tenker, åh, det her barnslig. Ungdomsskolesnakk. Hørte 1000 ganger på videregående. Ja. Hvis du kan det, supert, tenker jeg. Ikke ta alt på en gang. Blir det kaos. Så rådet, 2 enkle. Møt opp. Hør hva foreleseren sier. Noter det du synes er viktig. Noen sier, nei, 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 orker ikke notere. Jeg må bare høre hele tiden. Ja, ja, hør det du synes er viktig. Det så mye tekniske dupedingser I dag, at det meste kan du enten se opp igjen, når du kommer hjem, eller du kan få forskjellige notater tilsendt. Masse studiemateriell I fronter. Blir ingen bomber som blir slept til eksamen. Nå så vi at dere kom fra forskjellige steder. Noen rett fra videregående, noen lenge siden har studert. Kanskje forskjellig målsetting også.
Noen tenker, åh, bare kommer igjennom det her, da er det greit. Mens andre, nei, ikke noe lavere enn B. Mål er viktig. Du må sette deg mål for hva du har lyst til å få til. Ikke bare karakterer, men andre mål også. Det kan være forskjellig fra fag til fag, det kan være forskjellig ja, fritida ellers, men sett deg mål, og når du oppnår mål, så er det lov å juble. Så må han få lov å feire litt mål. Hvis han, yes! På toppen av skåla går han og blir så glad. Dette er viktig. Hvor er de hen? Hvor ligger lista di hen? Det kan være avgjørende for noe av det vi skal snakke om etterpå, hvordan du samarbeider, og noen tips om hvordan du velger hvem du skal jobbe sammen med. Er det beste venn som er best å samarbeide med, eller er det andre? Kom inn. Pip det sånn. Så hvor du legger lista di hen, det er avgjørende. Kanskje har betydning for flere ting enn det du egentlig hadde tenkt på. Kommer du akkurat og vil være med på oppgave du nå? Jeg har en liten slags oppgave her. Og det er en liten lapp som jeg deler ut til dere. Alle får en hver. Og den legger du ned, sånn at teksten vender ned mot bordet ditt. Når jeg sier fra nå starter vi, da snur du det arket, og så leser du på de ordene i 2 minutter. Du gjør ingenting annet enn å lese og lese og lese og lese og lese. Når du har lest på de ordene i 2 minutter, så sier snu arket, og da snur du det tilbake, så den hvite siden vender opp igjen, og så noterer du ned alle ordene du husker. Det er nesten som et slags lite eksperiment. Skal vi se hvem som husker de forskjellige ordene? Var oppgaven forstått? Da deler jeg ut, så ikke lov å lurkikke, altså. Arket skal ned først. Sender dere bortover. Jeg vil gjerne gi en liten beskjed. Ja. Morgen klokka 10, så er det en gjestelesning her, som handler om demokratiseringsprosessen i Burma. Det fra Bjørnsonfestivalen. Det en kar som kjemper Burma. Det landet til å ha en kar som sier. Han skal snakke om demokratiseringsprosessen i Burma. Det blir en interessant prøve. 10 og B 137. En del av Bjørnsonfestivalen, eller? Ja, Send vi det til. Har alle fått? Ja, det må jo være noen overs. Ja, bra. Alle har fått? Legg dem bare ned, dere, så kan jeg hente dem etterpå. Legg dem ytterst bare. Har alle fått? Så bra. Da tar jeg tida. Og det er ikke lov å skrive noe. Nå skal du kun lese. Da sier vi 2 minutter lesing fra nå.
Da stopper du å lese. Du snur arket. Det ikke lov å snu frem og tilbake. Bare legg den hvite siden ned. Skriv alle ordene du husker. Bare noter ned ordene som du husker. Etter hvert som du begynner å bli ferdig, så bare legg du ned blyanten, sånn at det tenk på at nå har du skrevet det du husker. Men ikke snakk. Ti sekunder. Da kan du slutte å skrive. Da gjør jeg det sånn at jeg leser opp sakte alle ordene, og så noterer du hvert ord du har, og det ett poeng for hver. Skal vi se hvor langt vi kommer, og så skal vi også etter hvert se om vi finner forskjellige mønster. Så vi kan tenke litt høyt hva vi husker. Men da begynner jeg, og så skriver du hvor mange du får. Sjø, skål, ost, vindfull, syk, syltetøy, tåke, blå, Lenin, brikke, sirkus, glink eller gelink som det egentlig heter, fred eller fred, glad, mistet, brød, hund, kjøkken, grønn, student, stank, nyse, veileder, bord, munter, stokk, Spania, jogge, doktor, trist, India, bok, rosa, hobby, essay, piller,
Gandhi. Kanskje. Hånd. Knele. Stol. Smør. Harpe. Sandwich. Fat. Ferie. Bandasje. Halvmørke. Det var alle ordene. Og så kan du snakke ett minutt med naboen. Var det noe mønster I hva du husker? Ok, det var et litt langt minutt, men praten var god. Høyt aktivitetsnivå, det bra. Nå har vi hatt en liten læresamtale. Nå har dere snakket litt om hva dere har lært. Kan noen dele, var det noen mønster? Var det noen som husket bare de siste de hadde lest? Var det noen mønster? Fant ikke noen mønster? En gang til. Det som innholdsmessig hørte sammen. Bord, stoler. Mm-hmm. Kanskje noen tenkte mat. Hvordan du husker? Et ord som beskrev et annet. Ja. Hørte dere hva hun gjorde? Hun knyttet ord sammen. Student, veileder, Rosa, hun. Dem som kunne beskrive hverandre. Mm-hmm. Flere som brukte den teknikken? Mm, noen ikke. Bra. Det å knytte ord sammen, det en måte å huske på. Noen som bare husker de tre første. Husker bare de første du leste. Uansett hva du prøvde, så var det bare starten som hang. 12 første, ja sant, kom dit og stopp. Nei, for det var fullt. Dette korttidsminne, sant? Var det noen som så bare dem som hadde store bokstaver? Ja. Dem var lett. Rosa og dem som hadde store bokstaver, dem liksom lyser lettere og satser på hjernebarken. Mm. Andre mønster I hvordan vi husker. Da må vi ha en sånn liten avsløring. De som hadde flere enn 10 ord som de husket, kan reise seg opp og stå. Wow. Ok. De som hadde flere enn 12 kan bli fortsatt stående. De som har mer enn 14 kan fortsatt bli stående. Oi. Og dem som har flere enn 16 kan bli stående. Imponerende mange står fortsatt. Dem som har 18 eller flere kan bli stående. Der får det en del. Wow. Hvor mange har 19 eller flere?
Det her ofte et mønster. Har du greid så mange, så klarer du enda flere. Hvor mange av 20 eller flere? 21. Dette var litt gøy. Hva kjønn står fortsatt? Vi har mange damer som fortsatt står kjempebra. Det noen som har over 30? Vet du, da, 1, 2, 3, 4, 5, de seks siste, de gir vi en knallbra applaus. Dere så hvem de var. Dere kan spørre dem I en ledig anledning, hva gjorde du for å huske alt det der? Så kan du få noen tips. Jeg tenker at vi tar et kvarters pause. Jeg starter opp igjen 10 over 2 I. Og så tar vi en liten pause nå, så tar vi resten etterpå.